Lukas 16, 23-25 Røygamann og Lazarus og Jesu navn. And in hell he lift up his eyes. Jeg lyser at ordet lift. Det er ikke he lifted som om det har vært tatt, men lift. Og hatt en gammal størst bendur nutøyar hottur. Det er altså av moderne enskun har man sagt, and in hell he lifts, litter, han litter. Tøy at ui evanløygan er ongin tøy, ui evanløygan er ongin jordavur og morgendavur. Ui evanløygan er erstubæra. Og til sørst du, og i hesar bøtjen her, du skal lesa nokko vers fyrir der, til alt du nutøy. Jesus tåsar Røygamann og Lazarus som tvær menn som våru. Han sier ikke etter luknelse. Det er livet og en mævur av hjørne, som Jesus tåsar her. Jesus bare har livet av hjørne. Og en affær. Jesus visste om det, og han visste om hver det våru. Så Jesus er god for evanløkans døven. And in hell he lift up his eyes, being in torments. Being, det nutøy. And seeth, ikke saw, men seeth, ser, nu, Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue. For I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivedst thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. Føroyskt King James. Og i helvete litter han opp egen søgnen, verande til nutøy progressiv tøy. Jeg vet vi har det ikke i Føroyskt, vi bruker ikke det her. Men skriver du en bok, det har vi gjort, Føroyskt King James, her som jeg vil implementere det her, og at det har en avsam tøytning, og i tøy bøkene, så har man innførst her, og så skal det forstandast så som det har vært brukt innanfor permur bøkarinnar, og lukka mykje hvordan det har vært brukt utla fjert utanfor. Hette er nutøy, progressiv tøy. Hette er hva som hendur. Og i nuunon, så hver som sekundene genga, så hendur det. Verande i punstlun, og ser nutøy atur, Abraham lengt bostere, og Lazarus i fengtjansere. Og han gjeila jo sier, Feir Abraham har miskunn iver med og sendt Lazarus, at han må dippa tippen av fingresøynen i vatten og svæla tungumøyne, til at punktslaver i sin loa. Men Abraham sier sonur minst til at to i lufttøytøyne tøkst vi tunne gau tinkun, og lukkaløs Lazarus ytlo tinkun. Men nu han trøstavur, og to erst punktslaver. Hver Lazarus nu? Han i fengj Abrahams. Hver rujje med nu? Han i helvete. Dal. Og tøy han lett eisunni upp i helheime. Så du, ta tøy. Akkurat som hadde ferie i ivesteg. Nei, han her nu, sier du? Hadde blitt så rævlig nek sterskare. De som ferien i helvete, de her nu. De i puntslo nu. Men her sender tatøy, her som han var i poinno, han var i poinno, sier du? Being in torments, being til nekka som stender nu, verande og i puntslo. Ser han Abraham lengt bort, han skriver det bare fortellningshotte, sånn her, frasøvehotte, ut av førskon. Ser han Abraham lengt bort, og Lazarus og fengtjansere, og han råper i seg, så han kører alltid tatøy.
Feir Abraham miskunna mer og send Lazarus at han må drepa ytsta lien av fingresunne vatten og svela tungumoina. Til at pynest rævelig i sin loa. Nei, pynest heller ikke rett. I am tormented. Jeg pynslaver. Det kunne være verre, men jeg har valgt å skrive jeg allikevel. Til at alt annet og i perfektare nutøy. Til at pynest rævlig i sin loa. Jeg har skrivet til at jeg pynslaver i sin loa. For I am tormented. Tormented. Hvis du husker det engelske ordet to be tormented, he tormented him. Det ikke at han pynte han. Han pynsla han. Ja. Ta burde ut i at det en personlighet, til en person som utøver eller utøver pynslan inn og en annan. Det torment. Ja. Men Abraham sier, minst to til sonur, at to hever nått tutt gaua men han levde, og Lazarus og samme hatt til dittla. Nei, ønta. Men nu verer han oppgaver og to pynest. At det er ikke lykka. At det er ikke lykka perfekt som King James Mali er. King James Mali er simpelthen perfekt. Victor. Ta jeg lett opp egen i deir rujtene. Deir rujtene. Det er som grisk mytologi. Det er som grisk mytologi. King James sier, in hell he lift up his eyes. At du får ut og boa trunna. At du får ut vi hisar bibelen og boa kristne trunna. Det er slett ikke at det overhøver ikke en rødt bibel. Overhøver ikke. Og i deg er rujtene. Jeg får ilt av oss nær. Spudjande vamla av oss nær. Blir ytler av oss nær. Luther sier, alls nun in der Hölle und in der Kual var. Men han sier Hölle. Ja. Ja, in der kval, ja, til kvøl, til å si i pyno, men in der hølle, til i helvete av tyskon. Og så brukar det dette lorst i her, altså, alle frumøgnene fargens lever i visten her, og jeg heter bare Bibelen. Her som svært inn i Ronavik, han er givet tøyt King James, da finner vi det postkassan, det vil ungen bruka. Vi forstanda det slett ikke. Det vil jeg ikke forstanda det. Det elskar det slett ikke. Det orskar ikke at høyra til avduga er, og at det viser til feilen der. Det orskar bare lust etter øynene eller tvøymen. Jeg vet det vel. Jeg vet det vel, hos det er. Det er rujtene. Her han var i pyno, så han Abraham lengt borster og Lazarus og fengjas. Her er også noe frasøv og hotte. Det er ikke ui nutøy, perfektare tøy. Progressive nutøy, hva kan man kalla det? Jeg tog forstanda det. Til man lukka folk at alle sier lærd og benevnelsen i øyta. Jeg tog lese, du skilja ting. Tar upp til han feir Abraham, miskunna mer send Lazarus så at han kan drepa hitt ytsta av fingersunne vatten og leska tungumøyna. Tu er pynest svorlig av jesin loa. Øysne pynest, ikkje vere pynslaver. Nei, de som er i helvete, de vere pynslaje. Her er ein som utøver pynslan. Det er ikkje bare at de er i elde og pynast av elden. Her er djevlar øysne, som utøver pynna av de som er i helvete.
Jeg så ut av netten, her var en kona som het Mary Baxter, som var en midt i fjersen. Jesus kom til henne, en høyla manna, hver natt, og han tok henne i andan, og visste henne alt som i helvete. Og hun sier til at de som var her, de ble punt av djevelen, og ytterlanten, demonen. Og det er vitterlig som man har hørt, man ser tekniker, det var kvusler og sånne, det hadde så litt. Det var i sånn hålund, her som det kauka i, eldur brann i her, og de struddes vi å komme opp, men de slipper ikke opp. Hvis det er anker som kommer og synder opp punten, så blir han trusht og nyrettur. Mary Baxter, øyder hun, du kan hitte etter ut i netten. Hun sa østen i himmelen. Det var måneder. Ja. Men Abraham svære i soner minst at du fikst gaua tøyt med at du levde, og Lazarus og samme hatt hitt ringa. Men nu vil han oppgaver og to pøynest. At det er bare akkurat så som en gammel omma her sitter og grigven og fortalt at det her. Det er her man er. Man sitter planta over ui. Lukas som okkara mentan, ja, du vet, man er nærre falskjen enn man er gode. Nå, du skal være fullkomlig ui Guds åre. Og djeva falskjen om det som Guds år sier. Jeg vil være nærre gode enn falskjen. Men ta jeg så har finnet fra gode til som han er givet meg. Så sendte jeg det ut til Amerika, så får jeg 20.000 bibler, og så gjør vi til falskjen. Og så kunne det gjøre vi til hva til vilja. Men ta vet jeg at jeg får til retta og ikke annet. Kjv.fo.